Nå er programmet ute, og det kan du finne på våre nettsider på fadderstavanger.no. Der har vi alt fra aktiviteter på dagtid til kveldstid. I år blir fadderfestivalen litt annerledes. Den største forskjellen er kanskje at faddergruppene er mye mindre, som gjør at man garantert blir kjent med sine medstudenter godt. Det er veldig mange flere alkoholfrie aktiviteter i år enn det har vært tidligere. Vi ønsker å ivareta alle studentene på en trygg måte. Da har man alt fra både kino, bowling til stand-up paddle og rebusløp. SUP står for en forkortelse for stand-up paddle. Det har vi flere puljer av studenter som skal bli fraktet til sol og stranda hver eneste dag fra mandag til torsdag. Folken er studentsamfunnet her i Stavanger. Der er det alt fra konserter til at linjeforeninger og studentorganisasjoner kan leie lokaler for sine studenter. Der vil konsertene foregå i fadderuken. Britt, Amara, Amara. Ja. Augustus, The Wonderboy. Ja. Bra. I forhold til smittevern så har vi en maksgrense på 200 deltakere. Dette er selvfølgelig tilpasset etter hvert eneste arrangement og kapasitet på lokaler. Så reglene om at man ikke kan være mer enn 20 personer på private arrangement og holde 1 meters avstand. Blant annet også god håndhygiene, så det vil være tilgang på vask, og der det ikke er det, så har man antibac. Meld deg på og sjekk ut programmet på fadderstavanger.no.